For å komme i gang med Min norsk smart-øving trenger du en personlig tilgangskode. Den får du tak i på minnorsk.no og velge å gå inn der det står gratis prøvetilgang. Da kommer du hit, velg bestill gratis prøvetilgang her. Da kommer du til et skjema som du fyller ut. Og når du har fylt ut det, vil du motta en kode som du skal bruke til å aktivere Min norsk smartøving.